De fleste gamle trehus som nå står er tømra, det vil si at stokkene er lagde vassrett på en annen. Materialet er bærende på samme tid som det utgjør selve veggen. En annen gammel byggemåte er stavbygging, stavbinding eller grindbygging som det heter flere steder. Der står de bærende stokkene loddrett, og veggmaterialet kan her være et annet som stein, jord, tunne bord og ymse annet, som til dømes brakekledning, som vi ennå kan se på løer flere steder i Hordaland. Konstruksjonene i det fullt ferdige stavbygde huset er for det første stavalaget, eller grindene, som står på tvers av møneretninga. En grind er sammensett av to loddrette stavar og en bete tvers over. Grinda blir avstiva i sideretninga med sneddbånd. Et sneddbånd er fest på skrå mellom en stav og beten. Oppå grindene og langs etter huset blir stavleggja, som skal bære taket og binde stavlaget sammen i lengderetninga. Også i lengderetninga må det være sneddbånd. Her er hvert bånd fest mellom stav og stavleggja. På Skjerping på Osterøy Trongløya er så stor omvøla at de lot laga tre nye grinder. Om det hadde vært en nybygd løye der stavene stod rett på grunnen, kunne stavene være stutte eller lange ettersom bakken halla. Når det var grunnmur, var alle stavene jamlange. Bygde de ny løya på grunnmur, la de bjelkene først og et provisorisk gulv til å gå på, deretter murråma. I henne setter de merke for stavene. Her ble det gamle gulvet og bjelkelaget nytta opp igjen. Først legger de begge stavleggene langs etter midt i tufta. Alle delene blir kvista og avbarka på førhånd. Virket kan ymse noe. Det kan være både løve og nåleved i stava og beta. Her er det osp i stavene, fura i beta og stavlegger. Øverste enden av staven er som en stor kluft. Og er kallet stavsøyra. Det stikker høyere enn beten, slik at stavleggja kan stø seg mot det. Ytterste enden på beten heter betahove. Innenfor betahove er betahalsen, og han skal høve ned i stavsøyra. Det skal skjæres ut for stavsøyra øverst i staven. En nytter en skant, en mal, som er så bred at han svarer til bredde på betahalsen, og streker opp merket til å sage etter. Ordgreipinget, klufta i stavsøyra, må være så djup at det blir rom for beten. Dessuten skal øyra nå så høyt over beten at det svarer til høgda på stavleggja. Stavsøyra er så høyt og kraftig at stavleggja stør seg mot det. Å saga ut for stavsøyra var tomannsarbeid. Det kunne stå på en sagstelling, en oppe og en nede, eller finne en annen plass som her, så de kom til med den store saga. De legger stavene med toppenden på stavleggja, tek ut om lag en tredjepart av bredde i stavsøyra på stavleggja. Var det tunne stavar, snudde de rotenden opp og toppen ned. Stavene i den ferdige grinna skal sprika noe for at grinna skal stå stødig, og for at betahovet skulle komme innenfor kledninga. Her vil de at det skal sprika slik at toppen skal holde 5 tommer innetter i høve til foten. Spennet skal være 5 tommer, som de sier. Her måtte de svare til de gamle stavbindinga. Dette må de rekna med når de måtte stavar og stavlegge ihop. De strekker snor tvers over tuftet, langs 2 stavar fra fot til fot, og meler 5 tommer ned på midten.
Nå gjelder det at klemhakene held stava og stavlegger godt ihop, for ellers vil det være slart i sambandet mellom snedbarn og stav, eller mellom snedbarn og stavlegger. Klemhaker er et mye viktig verktøy for denne byggemåten. Snedbånda eller skråstreverne, skråstivere eller skråbånd som det også kan heite, må felles nøye ihop med stav og stavlegger. Ofte hogg de slik at enden på snedbåndet fikk en svansbor eller hake. Når hopfellinga er gjord, borer de hål på naglene. Først nytter de en mindre dublingsnaver og kommer etter med en større. Den største til vanlig 5/4 tomme. Etter at all avstiving i lengderettene av huset er gjord, må alle hopfellinger merkes. Her nytter de romertal. Alt som er hopfelt må takas fra en annen. Merkingen gjør en for at det skal være lett å finne at de delene som hører ihop når alt til slutt skal settes sammen for godt. Slik avstivingen i lengderetningen er gjord her, vil snedbånda komme på utsida av stavene og stavleggene. Det er det vanlige, for ellers vil avstivingen ta unødig stort rom når huset er ferdig. En annen måte å gjøre avstivningen i lengderetningen på, var å vente med dette arbeidet til etter at grinnene var reiste. Da måtte de stivast av mellombils, og så løp de seg opp i stelling slik at de kunne komme til å felle inn snedbånda på utsida. Låsen til stavlegger skal også gjøres ferdig på førehand. Det er ikke nok at den tok ut i stavsøyra. Stavsøyra skal dessuten felles inn i stavlegger om lag en tomme. For at låsen skal verte så fast som rå, må de stundom økse av litt på siden av stavsøyra.
All avstivning i lengderetningen må takas løsatt. Først alle skråbanene som en bærer ut og tufter og legger til sides. Hopfellingene mellom stavene og stavleggene må også takas løse. Stavene vær snudd i lengderetningen av huset, for nå skal en gå over til å gjøre avstivinger i tverrretningen, med andre også forma grinnene. Hver stav vært lagd slik at ordgreipinga i stavsøyra snur i tverrretningen av huset. Dessuten legger de staven litt skrått i høvet til lengderetningen, så mye så svarer det til det femtom spennet vi taler om. De bærer inn beten som er det øverste tverrstykket i grinna. Og tar til og måter til betehovedet og halsen som skal felles ned i hattje i stavsøyra. Samme skanten, malen som vart nytta da de merkte opp for stavsøyra, nytta de nå òg, og merka til for betehalsen. Så hogg de av på begge sider av beten, slik at betehovet tar form. Han gjør også et uthogg opp på beten. Dette skal høve for stavleggja. Nå er betehalsen og betehovedet ferdig, og det skal felles ned i staven. Her må være høvelig trangt for at sammenbindinga skal være fast og god. Alle sammenbindinga gjør de nå for godt. De skal ikke slås fra en annen natt som de gjorde da de arbeidet med de langsgående konstruksjonene. Til naglar nyttar de harde treslag som alvea føra, ask, ja også grov egne har de nytta.
Til den komplette grinda hører som nevnt også snedbånd. Disse ble felt inn mellom stavene og beten på samme måte som de var felt inn mellom stavene og stavleggja. Bare det at nå ble det gjort for godt med naglene inndrevne. Når ei grind er ferdig, nytter de henne som skant for den neste. I ei ny løa må de kvelva grinda i den motsette gavlen over, slik at de kunne få snedbånda på utsida der òg. Når grindene skal reises, har de en enfell redskap å hjelpe seg med. Hempingastong, ei lang stong med hull gjennom, knapt en meter fra enden. Gjennom stonga trer de tog, som de legger om beten. Det er to måter å snøre på. Det ene er å dra til seg toget så det strammer om beten. Det andre er å vri stanga rundt. Så er det å få grinda opp i loddrett stilling. De kan greie seg uten stilat, stelling, jamvel om grinnene er mykje høyere enn disse. Grinnene må skores av til så lenge. Når råma er lagd på førehand, er det lett å finne feste til skorene. Heller ikke til å få løs at hemping av stengene trengs det stilas eller stige. De nytter de om at fra grinn, til de har reist alle. Her er tre nye grinner. Mellomrommet mellom to grinner kaller de betalag eller golv. Løa her var på fem betalag med treskjeloven i det midtre. Når det var ujevn grunn, gjaldt det at staven ikke var for lang. Justeringa gjorde de da med å legge flate steiner eller steinfliser unna. Det var lettere enn om de skulle ta grinna ned og skjære av på lengde. Langt att i tida kan det være at de setter stavene ned i hål i grunnen slik de gjør med telefonstolper. Stolpehål i hustufter fra jernalderen kan tyde på det. Men om grinnene som svarer til disse stolpehålene var som våre grinner, kan vi ikke vite. Stavleggene skal nå opp. Ofte kan de være svært lange om å skøytes. Det vart nytta laskeskøyt, der laskene står loddrett mot en annen. Helst skal skøyten være over staven, men han kan òg være mellom stavene. Stavleggene legger de opp på betene, feller de ned i disse på innsida av stavsøyra, i det nedhogget som var gjort på førehand. Her vil de ligge støtt og ta opp trykket fra taket. For å hindre at det skulle være slark i grinda, slo de inn en kile og pressa stavleggja mot stavsøyra. De snedbånda som først var laga ferdige, drev de òg nå på plass. De finn att nummermerkja så rette enden kjem i rette uthogget. Og dermed er også avstivninga i lengderetninga gjort for godt. Det trengs ikke snedbånd i alle hjørner mellom stava og stavlegge. De justerer høgda på staven med å slå inn en bindhake og løfta med et spett. Når begge stavleggene er på plass, kan de reise takverket. Det er sperretak som hører til. Hver sperre har et spor som ei tå som stør seg mot stavleggja, og i toppen er to sperre felt ihop med tapp og klau. Dermed er sjølve det bærende systemet ferdig. En kan seia at de har fått et maksimum av rom med et minimum av materialer. Stavbygginga, eller stavbindinga, som det heter her, i den form vi kjenner henne, har vi klare opplysninger om fra middelalderen. Byggemåten kan være eldre, men hvor langt han går attende, veit vi ikke. Når sperret er kommet på, blir standardverket for veggkledningen satt opp. Anten kan det settes opp rett på stavene, eller det kunne reises et stykke fra slik at det ble et rom mellom ytterveggen og stavene, det vil si at det var svåler i huset. Det kunne være både på langveggen og tverrveggen. Her er det ikke svåler, og standardverket setter opp i lodd fra råma til opp under sperrene.
Dermed kommer betahovet innenfor kledningen. En form for veggkledning kan være brakekledning, det vil si kledning av einer eller brake som de fann i skog og mark. Dette skal de kle søre gavlen med. På gavlen fester jeg først de tre niste troene eller trostengene, lektene, nærast over dryphellene. De rekna 7 tommer fra underkant til underkant hver tro når det var god brake, 6 om han var dårligere. Stengene var festet på stavene og ramspirene. Når de hadde samlet brake i skogen, gikk det gjerne 8-10 år før det vokst tillatt så de kunne hente på nytt. Eldre brake var ikke så god å nytte, han var gjerne for tørr i dusjen og for stiv i stilken. De bruker en løvkniv til å kviste med, høy vekk de tørreste greinene nærast rota, for å få til høvelig stilk og dusk. De trær slik at en stilk med dusk spenner mot tre trostenger. Braken vekst gjerne med bågeform av stilk når han er høvelig gammel. Det er verdt som en rettside og en rangside på han. En må nå tre han slik at en bågeform som braken vil få i veggen vært mest mulig motsett til den bågeform han hadde da han stod på rot. Da vil stilken stå godt i spenn mot lektene. Det sier han bryt. Og når dusjen er på utsiden av første troa, vil braken alltid bryta på underkanten av den andre og tredje. Beinbrake letter arbeidet mye. I sideretninga pakker de braken så godt sammen som det finnes strå for å få kledningen så tett som mulig. Når ei rad er ferdig, fester de en ny tro over de hine og trær videre. Stilkendene i første raden må skjæres av slik at en får jevn overkant. Det var et hardt arbeid med kniven, og det røynde på uvliane. Her nytter de ei soks til å jevne stilkene med, men det var aldri nytta før. Slik tver de braken rad for rad opp etter veggen. Dette at de løt bøye braken nok i motsatt den naturlige bøyen, gjorde at det røynde på nevene, og så kunne det stikke noe, så det var best å bruke vettet. Stellingen trengde de til kledningen, og de flytter henne opp etter hvert. Kledningen må pussast både på innsida og på utsida. Det gjelder at vær og vind ikke skal få tak i veggen, og så gjelder det at veta skal få renne lett av. Til vanlig pussar de utsida fra øst til nist etter hvert de tok ned stellingen. De brukte en ljå som beit godt. Når veggen var ferdig, stod han grøn og frisk. En farge som senere gikk over til gråbrun. En godt laget kledning kunne vare i 100 år. Alt gikk naturlig inn i landet. Det var torv, stein, brake og tre som var vanlig å se av husa før. Alt beinveges fra natura. Kunstprodukt i form av ulike slag platekledning avløser mer naturprodukter.